finne rett belysning til boligen sin, det kan være utfordrende. I eldre boliger, der det montert mye downlights med halogenpærer, og halogen kommer på sikt til å gå ut av produksjon, så da et greit enhøytetak, som man enkle grep kan gjøre og bytte til ledpær. I nye boliger monterer vi mye downlights med lav innbygging, der det et problem. Det finnes også downlights som har indirekt lyskilde, som gir en veldig fin effekt. Kom innom for en hyggelig prat, så finner vi rett belysninger for deg.